Dette er et løsningsforslag for oppgave 135 i fysikkenboka til RGO. Så vi har en stein som 20 meter over bakken, som faller ned mot mål på 5 sekunder. Så denne steinen da har jo naturligvis startfart av 0, så vi nuller da 0 meter per sekund. Og så spørsmålet: regne ut en verdi for tyngdeakselerasjon på månen. Så her kan vi bruke ligningen for posisjon etter gitt tid. Så posisjon eller høyden er lik startfarta gange tida pluss en halv akselerasjon ti i andre. Så det vi er ute etter her, det er jo akselerasjon, altså A1 her borte. Mens det vi har, det er høyden. Vi har startfarta. Vi har hvor lang tid det går. Så da trenger vi å snu denne formelen. Så i og med at startfarta er 0, så kan vi se bort fra dette leddet her. Så vi krysser det ut. Så vi kan skrive at H er lik en halv akselerasjon og tida i andre. Så det vi er ute etter, det var akselerasjon. Så hvis vi snur den, så får vi at akselerasjon er lik 2 ganger høyden delt på tida i andre. Så da trenger vi bare å regne ut dette. Så vi har 2 ganger 20 meter. Så deler vi da på tida, som er 5 sekunder i andre. Og dette blir da 1,6 meter per sekund i andre.